Hei, og velkommen til Bak scenen. Jeg heter Trond Harald Hansen, og i denne podcast-serien skal jeg finne ut hva som skjer på baksiden av norsk showbiz-bransje. Enten det produsenter, skuespillere eller artister. Og i dagens episode så prater jeg med en fra min egen hjembygd, nemlig Eidsvoll. Han har holdt på som musiker nesten hele sitt liv. Han har skrevet flere hundre låter. Han spiller bass, han spiller trompet, han spiller i Ole Ivars. Velkommen bak scenen. Her min prat med William Kristoffersen. Bak scenen med Trond Harald Hansen. Velkommen hit, William. Tusen takk. Du har spilt mer eller mindre hele livet, du. Ja, egentlig. På et eller annet vis så har jeg vel spilt så lenge jeg kan huske på et eller annet instrument. Faren min var jo trekkspiller, veldig ivrig og dyktig trekkspiller, og det lærte jeg jo etter hvert at han var. Og han hadde nok en veldig sterk drøm om at førsteføtte skulle bli trekkspiller, for han kjøpte trekkspill til meg som jeg kun har bildet av. Jeg har bildet av meg som en, ja, kanskje tre og et halvt år. Men jeg tror nok ikke at jeg kunne noe på det spillet, og jeg husker liksom ikke det annet enn de bildene jeg har. Men så, da jeg var 5 år, så fikk jeg fløyte, så en liten plastfløyte, med ei tone, av en litt eldre gutt. Han kom på besøk til oss, og så ga han meg den fløyta. Og da var jeg altså omkring 5 år, og fatteren spilte mye gammeldans, reilendere og polka og masserka og sånne ting. Så det er liksom det første minnet jeg har av å ha spilt med han, eller egentlig å ha spilt med noen, det var at jeg sto bak et forheng inn til det som kaltes for kammerset på, det var soverommet til bestemor og bestefar på Råholt. Da sto jeg der og spilte, bare holdt takten liksom med tona, fatteren spilte en reilender. Må ha hørt det helt forferdelig ut, men jeg synes det var flott for de voksne. Og hør på ungen da! For jeg var sånn, det var bare rytmiske støt, ikke sant? Ja. Men de synes dette var så fenomenalt at det holdt takta tydeligvis da. Og det skryt jeg da fikk av besteforeldrene mine og en onkel som satt der, liksom, jeg husker det så veldig godt, for det var så morsomt å få oppmerksomhet, og at det, jeg vet ikke om det sådde en eller annen spire. Men senere, noen få år etterpå, så fikk jeg munnspill. Da var jeg vel en 7-8. Far min hadde også spilt munnspill, og jeg husker veldig godt at han visste hva jeg skulle ha. Det var Honer Komet, og så var det noe Honer Tango, og det var veldig fine munnspill da. Så da begynte jeg å spille at han spilte trekspill, så lærte noen enkle reilendere, og jeg husker det var Sørensens reilendere som han lærte meg, og lille Ola Jensen satt og gråt. Så jeg har spilt det sammen med han da, stadig da i barndommen. Så begynte jeg skolekorps, da var jeg vel 10 år, Råholt skolekorps, og det synes jeg var en heller veldig kjedelig periode, at du måtte begynne på aspirantkurs og uten å få noen instrumenter, bare leie noter. Og Men det var ikke noe gøy? Nei, det synes jeg ikke var noe gøy, for vi fikk ikke spilt noen ting. Ja, nei. Men jeg har en sånn forferdelig opplevelse som er nesten sånn traumatisk fra den perioden. Rett bortafor der vi hadde undervisning, det var da selve det klasserommet som man hadde korpsøvelse i. Så var det en dirigent, Eidsvoll-dirigent som heter Leif Ranner den tiden der. Han var ganske stram og bisk og hadde respekt for han da. Så jeg satt baki der, fikk lov å høre på når de øvde en dag. Så satt jeg bakerst bak alle som spilte, og så var vel ikke Ranner helt fornøyd med den måten de holdt ut av tone på, for det var ujevnt og sluttet ikke samtidig og alt det der. Så tegnet en note, en halvnote på tavla, ja. Så spurte han, hvor lenge skal dere holde den tonen der? Ja, det visste jeg. Men jeg sa ingenting, var nervøset. Og så var det en som rakte på henne, altså. To slag, sånn. Det er riktig, sa Ranner. Og det var da jeg rakte på henne av mi, da. Og så sa jeg,
Jeg visste det, men jeg ville ikke si det. Det ble jo sånn latter, så store unge, vet du. Og jeg ble jo så flau og skjønte jo hvor dum jeg hadde vært på en måte. Så jeg aldri glemte det der. Jeg visste det, men jeg ville ikke si det. Så etter hvert så fikk jeg althorn. Det synes jeg var forferdelig kjedelig. Jeg skjønner jo det i dag hvor viktig althorn er i et korps. For det er jo etterslaget som liksom lager den fine rytmen i en marsj. Uten althorn, etterpå, så liksom det, etterslaget, det er kjempeviktig, men det er dødsens kjedelig å spille i. Det er ofte samme tonen i et halvt minutt, og så bytter du halv tone opp eller hel tone opp, og veldig kjedelig. Og jeg siklet fælt på en trompet. Han bestekammeraten min, Terje Bekkedal, han spilte trompet, og jeg hadde spilt en del på den hjemme hos han. Men det var ikke plass for det akkurat da. Men så Og så sa han Ranner også at de ikke hadde trompetlepper. Ja vel. Så var det en dag som jeg visste at Ranner var på vei bortover korridoren, og da fikk jeg låne trompeten til Terje, og spilte jeg noe som jeg kunne på den trompeten. Og det imponerte tydeligvis Ranner, for da gikk det ikke lenge før jeg da hadde fått trompet, eller kornet rett, fikk jeg først da. Oh, ja. Det er omtrent det samme, bare litt kortere instrument å se på, litt mykere lyd. Ja. Så det var i skolekorpset som jeg da fikk det som var begynnelsen på utdannelsen på en måte. Det er vel der veldig mange har startet. Så jeg lærte jo noter på et noenlunde greit vis, og jeg ble en brukbar trompetist etter hvert. Kjøpte meg trompet for konfirmasjonspengene mine, og begynte jo da, når jeg var en 14-15 år, å spille sammen med faren min. Og han hadde da skrivet ned en del sånne enkle Evergreens-låter på melodinoter som jeg kunne spille da attåt når han spilte trekspill. Så den drev vi en hel del i stua hjemme. Mens da fatteren han holdt på med trio og kvartett og sånn, Kristoffersens trio. Det var noe som heter Tiger Boys i Eidsvoll, og han spilte rundt omkring mye bygda da. Så flytta vi til Mogreina en periode. Det var på omkring 1965. Da hadde broren min, han hadde fått en kassegitar av bestemora mi oppe i Odalen. Jeg er født i Nord-Odalen hjemme hos av bestemor, og hun var veldig snill og hjelpsom dame, og skjønte vel et annet med talenter. Og Åge fikk en gitar, en Østbu kassegitar, som han egentlig ikke hadde vært spesielt interessert i, men han hørte at fatteren og jeg drev og spilte i stua, så hentet han fram gitaren sin. Så begynte han å kompe. Kunne ikke noe grep, men han kompa sånn at han holdt takten da, omtrent som vispekomp på et rommet. Og da skjønte vi at dette hadde han virkelig draget på. Så fikk vi kjøpt en forholdsvis fort tak i en billig gitar borti en Annestad, til en Åge. Og så begynte vi tre å øve litt sammen da, mens vi bodde i Mogreina. Jeg spilte Tine Eriksen-låter på trompet, han var jo som popstjerne den tiden, vet du. Med Kjell Karlsens orkester, Lappland. Sånne låter som det norske folk elsket, og han var en veldig, veldig stor inspirasjonskilde for mange korpsmusikanter, ja. både unger og godt voksne. Så jeg spilte en del sånne pene soloer, og samtidig som fatteren lærte meg å spille en del sånne akkompanemangstoner, at du plukket ut de peneste tonene som stemte i akkorden som han spilte på trekspillet. Så med den konstellasjonen der, med faktisk trekspill uten forsterker, bare trompet uten forsterker, og broren min på en planke popgitar, som det heter den tiden, en kawai som kostet 150 kroner, med forsterker. Det var en bondeoppdager, en Tannberg, som han kunne bruke som forsterker. Sånn startet vi å spille 50 juledag på festiviteten på Eidsvoll Verk. Stilig. Så denne tiden der, så var det faktisk veldig mange trioer og kvartetter rundt omkring i Norge som holdt på med gammeldans og sånn nygammelt, og spilte på mye sånne småfester på lokale, som de kalte det. Og de er det jo veldig mange som står der en dag i dag, som ikke blir brukt til annet enn konfirmasjoner og brylluper stort sett nå. Det var trekspill, gitar og bass veldig ofte. Og da, i og med at fatter spilte trekspill og gitar, så var det, jeg burde helst hatt en bass. Så dro inn til Imerslund i Oslo. Hadde fryktelig lyst på egentlig en sånn Paul McCartney Høfner felebass. Hadde veldig lyst på da.
Men det kostet 1100 kroner, og far min hadde ikke råd til å kjøpe det til meg, og jeg hadde ikke penger. Så der jeg på, hos Imerslund, der hadde de en seksstrengs. Det var i hvert fall Høfner, samme merke som Paul McCartney hadde. Om ikke annet. Om ikke annet. Så da fikk jeg kjøpt den til halv pris, og dro hjem og begynte å øve. Fatteren lærte meg da, han hadde jo grunnlaget på trekspillbassen, så han fortalte hvordan jeg skulle spille. Og to dager etterpå så hadde vi en nytt oppdrag på festiviteten på Eidsvoll Verk på nyttårsaften. Og jeg spilte et par låter av en i en. Jeg husker det var Gjemt gubben, en polka som Tore Skogman lagde. Veldig populær låt den tiden. Og jeg synes det var så morsomt å spille bass at jeg spurte fatteren, kan vi ikke ta de to låtene en gang til litt senere på kvelden? Så slipper bare spille trompet og så får spille litt mer bass. Ja. Så gjorde vi det da. Og etter det så har det vært mest bass ute til dans. Men jeg gikk jo videre med trompeten da. Selv om jeg absolutt er nesten vetskremt for å si at jeg er trompetist i dag, for det brukes litt mot meg okay. i en annen sammenheng. På hvilken måte da? Altså, å lære å spille trompet og være på et høyt nivå, det er ikke som å lære å sykle. Altså, du glemmer det trompetspillet veldig fort i forhold til det, når du har lært å sykle. Altså. Ja. Sykle kan du gjøre alltid, men å holde alt dette ved like med ambosjyr og all teknikk, og leppene visner veldig fort. Og, ja. Så vedlikehold er ofte nødvendig for å klare å holde det ved like? Veldig mye. Den tiden jeg gikk på musikkhøyskolen, så kunne jeg aldri ta meg ordentlig ferie fra trompeten. Jeg måtte ha med meg den i bilen når vi dro på tur. Satt ofte, kjørte inn i skaven rundt omkring, og satt inn i bilen og gjorde øvelsene mine. Og da kunne jeg ta fri resten av dagen, men holdt på sånn. Jeg hadde aldri fri. Og det, jeg hører jo toppfolk i dag som sier det, samme de gjør det. De har med seg en slange, plastikkslange med munnstykket på. Jeg leste jo om en her i Eidsvoll Ullensaker Blad, da han satt jo utenfor Gardermoen han, og spilte et eller annet instrument. Det var vel tenorhorn, tror jeg. Det kan nok stemme. Han satt i hvert fall i bilen. Ja. For der var det ingen som hørte den i det flyet landet eller tok av. Jeg leste om den, og ringte meg faktisk fra Romerikets Blad i samme sammenheng for at ville ha en kommentar fra meg, og da måtte jeg kunne fortelle den historien min, at jeg kjente meg godt igjen. Ja. For det er veldig, veldig, veldig krevende å spille med sing-instrumenter. Så det var egentlig sånn at når jeg spilte med far min rundt omkring da, i en trio-konstellasjon, og Åge da, vi tre, så var det veldig mye av de godt voksne korpsmusikanta i bygda som var på festa som vi spilte på. Og skrøyt veldig av meg da, synes noen av dem, dette må du gå videre med, du må utdanne deg og alt det der. Jeg ble smigret av det, og jeg synes det var gøy også. Så det var da starten på en rett og slett 4-årig utdannelse da, med trompet som hovedfag, sånn at jeg fikk da en faglærerutdannelse i musikk. For jeg hadde nok hele tiden den tanken i bakhuvet mitt, at jeg hadde lyst til å leve av musikk og kunne reise rundt og spille, for jeg så fryktelig opp til alle disse kjente dansebandene. For det var popband den tiden der, og jeg synes det var tøft å se bussa av dem, så jeg sto og så på, leste på LP-platene og så bildene av dem, og det gjaldt jo både de svenske og de norske. Ole Ivars inkludert. Men det var liksom det at jeg synes det var greit å kanskje kunne ha noe å falle tilbake på, hvis jeg ikke fikk det til. Så jeg hadde noen sånne tanker om det allerede da, i hvert fall de siste 10 årene. Hadde du noe håp om å spille i Ole Ivars noen gang? Det hadde jeg ingen tanke om. For det var jo en periode som jeg drev med et band. Først ble det jo faktisk at vi holdt på å utvide det. En trioen vår, sånn at vi kalte oss ikke Kristoffersens trio lenger, men ble et band som var 6 mann, som heter Jan Williams. Fatteren het egentlig Jan William. Og det var jo så populært med sånne type konstellasjoner, navn som Ole Ivars. Alt sammen skulle slutte på S? Veldig mye av det. Ikke på Z, sånn som en hel del gjør i dag. Nei. Nei, så det... Jeg husker veldig mye fra den perioden der, sånn som vi drev kjempet hardt for å få noen til å bli interessert i oss. Så Jan Williams, da, som var jo et Eidsvoll-orkester med stort sett gutter på min alder, vi var da en 18-19 år, mens fatteren var jo liksom den gamlingen i bandet, han var
36-37. Ja, ja. Så, gamlinger. Rart å tenke på i dag. Ja. Men Barry Matheson, vet ikke om det, det er, han er jo egentlig en legende i impresario-bransjen i Norge. Han hørte oss, og hadde en, han hadde jo en stor stall med band, popartister og danseband. Og det var mange danseband på Østlandet den tiden der. Og vi så jo opp til alle. Candles og Jim Odvins fra Lillestrøm. Og så kom han og hørte på oss på et sted på Dal en kveld. Og hørte vi spilte og satte seg i juleforsinspelsen sin borti et hjørne. Og, ja, og kom igjen da gutter, sett i gang. Han kom i Chevrolet Camaro. Og vi var, det var liksom som trent å få besøk av Gud borti hjørnet. Ikke sant? Så vi spilte en par Sven Ingvars låter som vokalisten sang. Jeg spilte en par trompetlåter, og så han Geir Asperusten spilte en solo låt fra Chet Atkins. Og da var vi i stand til Barry Matheson. Og der ble vi da en par år. Og med tida, når du var ung, så virker det som det er så lang tid. Det du har holdt på med, du føler at det er så lenge. Men alt dette her var da ja, halvt år og ett år og to år og sånn, alt som jeg drev med av forskjellige ting. Jeg drev også med noe jazz, rock, ved siden av det jeg spilte dans da, sammen med noen av de gutta som var med bandet, og noen andre. Det var også Eidsvoll-relaterte ting. Ad Astra kalte vi oss til å begynne med. Det ble jo nesten bare øving og noen skolefester og sånt nå. Det var, vi satsa på mye vanskelig stoff. Men da fikk jeg brukt trompeten min mye mer da, for da, det var den tida som Blautsvetten Tears og Chicago, og alt dette her kom som popmusikk egentlig. Merkelig nok, det var jo veldig avansert å være popmusikk med de jazzutdannede blåserekkene. Og men det var akkurat omkring det momentet at jeg skjønte at jeg ikke var god nok til å spille trompet, så jeg ville utdanne meg til å bli en bedre trompetist. Men det som var rart da, i 1975 var jeg da utdannet og var da på det beste nivået jeg noen gang har vært som trompetist. Men da var alle de trompetistene som var rundt omkring i danseband, de var borte. De hadde gitt dem sparken, det var en mann for mye liksom. Det var helt ute? Ja, det var vel det at man fikk dårligere plass i bussen, og dårligere plass på scenen, og han kostet penger å ha med. Så når denne musikken der gikk litt av mote som dansebandmusikk i gåsøyene, så ble det stort sett bare saksofonistene igjen. Og de har jo, de er der fremdeles. De har jo holdt stand da. Ja, har det? Ja. Ja. Så det som var det fineste når alt det å lære å spille trompet for meg å bli, få den utdannelsen, var at jeg fikk da musikkutdannelsen parallelt med det, sånn at jeg lærte alt annet også, ja. Og fikk da den faglærerutdannelsen i musikk. Så reiste jeg til Moirana, fulgte etter mora til Kim som jeg da, han hadde vært sammen med flere år. Kim er eldste gutten min, som vi hadde ikke, han var ikke født enda, så hun fikk lærerskoleplass på Nesten av lærerskole i Nordland. Og som nyutdannet da, så søkte jeg på rektorstillingen på Rana kommunale musikkskole, som da skulle starte da i 75. Og fikk da den jobben, da var jeg 23 år. Men skole som hadde 300 elever og skulle starte helt fra bånd av. Ja, det var en utfordring det, for det var på Mo ungdomsskole med to telefonlinjer. Det var en kjempestor stor ungdomsskole. To linjer, og jeg fikk da en pult borti et hjørne, og en blokk og en blyant, og så en sånn gammeldags grå telefon med rulleskiver på. Ja. Og så skulle vi konkurrere da med å komme meg ut, sammen med alle lærerne og rektor og alle som skulle ut og, på den linja, så det var... Det var vanskelig. Det hørtes ut som et litt håpløst opplegg. Det var det. Det var det. Men jeg fikk det til, altså. Ja. Men det som var kjedelig, oppi der, når jeg var der i... Det var der fra 76-77. Da var det så lite folk å spille med. Så jeg spilte jo... Kanskje året jeg spilt minste dans, da. Det var et lite miljø. Lite miljø, og så var det sånn at... De som var unge, de så litt opp den der rektorstillingen min. Kanskje litt ble litt sånn avstand, inntil jeg ble kjent med folk der oppe. Ikke sant?
Så bodde jeg der alene, og Merete bodde da på Nessen. Da. Og det var jo et svært fjell imellom, og det var vinter, og det var vanskelig å komme seg dit. Og det ble et... Jeg skrev brev hver dag, hele året, til slekt og venner i Eidsvoll. Liksom som en måte å snakke med dem på. Ikke sant? Få ut alt? Ja, for det måtte jeg fortelle da. Det ble selvsagt ganske enkle ting jeg skrev om, for det ble noe hver dag, men det varierte jo hvem jeg skrev til da. Besteforeldre og onkler og tanter og nære venner. Ingen har fått så mange brev av meg, hverken før eller etterpå. Stilig. Og så flyttet jeg ned igjen til Eidsvoll, for at jeg orket ikke å rett og slett være der lenger. Så jeg lot samboeren min fullføre utdannelsen sin der oppe, og dro ned igjen til Eidsvoll. Og der drev jo da fatteren en musikkforretning som heter Jan Williams Musikk, som han absolutt da hadde behov for å få en til å komme og lage orgelskole. For det var den perioden som det var orgel i hvert tiende hus og leilighet i Norge, tror jeg, kanskje. Ja, alle, eller omtrent alle skulle ha det. Skulle det. Så det var en sånn gullalder for salg i butikken. Men så ble det flere og flere da, alle rundt omkring som hadde musikkforretning og solgte orgler, de sa at folk kunne få lov å begynne på kurs, og det var så mange kurs, det var A, B, C og D-kurs, og det var veldig must for å selge instrumenter, rett og slett, at folk kunne få gå og lære. Så derfor så startet jeg da i 76 med orgelundervisning. Jeg hadde ikke noe orgelutdannelse, men jeg spilte jo piano, jeg spilte bass, og liksom koblet alt dette sammen, og det var ganske enkelt for meg å lære det som var, at det lå ganske mange skritt foran de som jeg skulle undervise, i hvert fall. Ikke sant? Så det der ble faktisk en del av levebrødet mitt, helt fra jeg startet med det i 76 og til 1985. Så da utvidet jeg det der med skolen. Jeg underviste både i Odalen, Sørumsand, Årnes, og en par dager i uka i Eidsvoll. Holdt på sånn fra 3 til 7, 8 om kvelden. Så nå i dag så kommer det stadig folk bort til meg og forteller at de har gått på kurs da. Oh, ja. Det er jo gutter som er 10 centimeter høyere med å si på meg, hei, læreren min, du. Ja. Åja. Hyggelig. Ja, så det er morsomt det. Men jeg drev hele tiden parallelt med det der, og spilte til dans. Et av de årene der, jeg tror det var fra 77-78, et av de årene så holdt jeg på Vormvik, på det vertshuset der, ja, i Eidsvoll. Stemmer det. Han Bjørnstad, jeg husker ikke helt hvilket år det var, men uansett, det er ikke så viktig heller. Men han spurte om jeg kunne spille taffelmusikk på orgel på søndager. Det var jo litt tøft å starte klokka 1 på søndag da, og spille 4 timer. Jeg hadde gjerne spilt dans til jeg var 2 om natta, vet du, med et av bandene. Jeg var med både Jan Williams en periode der, den tida også, i Finnbråten, et annet kjent orkester i bygda. Så bandene er jo ikke noe kjent på landsbasis, men jeg vil tro på i romeriks sammenheng så er de nok kjent begge to for godt voksne folk. Så jeg spilte jo til langt på natt på lørdagen, og fikk sove noen timer, og så var det for frakt etter orgelet opp til Vormvik da, så satt jeg og spilte det. Pene melodier for folk som spiste middag. Så det gjorde jeg 40 søndager, husker jeg, det året der. Ja. Mens jeg hadde en veldig, veldig stor lyst til å komme meg ut og spille mer ut og spille sammen med folk som var veldig interessert, sånn som jeg var selv, og også som kanskje hadde litt mer ambisjoner enn de jeg spilte sammen med i bygda. For det var nok mer sånn i både fatteren og broren min, og også i Finnbråten som vi var med. De var fornøyd med å komme ut i helgen og spille, men det var ikke lyst til å komme noe. Nei. Ut rundt omkring i landet og satse på å kjøpe buss. Og det var en hobby. En hobby, ja. Ja. Så det var faktisk en periode som jeg var med både i Jan Williams og i Finnbråten samtidig, så vi bare ble enige om at jeg skulle spille alle helgene, mens Jan Williams spilte to og Finnbråten to, så da var jeg bassist i begge bandene. Sånn, det var vel et års tid, tror jeg. Men så hadde jeg mange kompiser i bygda, spillekompiser, Frank Delbeck blant annet, som jeg var mye sammen med, en gitarrist som hadde vært med i mange Eidsvoll-band, Bumblebees, The Vultures, og sånn som jeg har sett opp til Frank i mange år. Så vi ble kompiser etter hvert, og begynte å spille sammen med andre kompiser,
som hadde vært med andre konstellasjoner, Egil Arne Bakken fra Feiring, Trommis, og en veldig dyktig keyboardist fra Eidsvoll som heter Øyvind Stenerud. Vi fikk med Erik Scott Johansen, og vi hadde med Anita Jonsrud, og så ble det Ad Astra. Og Ad Astra, det er egentlig det som er selve innfallsporten, det som gjør at jeg, eller gjorde at jeg er med Olivas i dag. Ok, på hvilken måte? Vi spilte på avslutningsfesten når jenta som sang mot var bare 16 år og veldig flink til å synge, men så skulle ha avslutning på skolen. Og Ad Astra spilte fordi at Anita da var avgangselev på ungdomsskolen. Og så kom det en mann som hadde med NM på ski i 1981 å gjøre, og det skulle være i Eidsvoll. Så kom han og lurte på om vi hadde noe interesse av å spille på Eidsvollhallen på en del av de kveldene utover når det var avslutninger for dagen og premieutdelinger og sånne ting, så skulle vi da spille eventuelt litt og dans. Og det synes jeg var morsomt. Jeg traff da en dag, når det kom så langt at det var NM på ski og det var masse trøkk, og vi skulle sette opp instrumenter, så traff vi Lasse Johansen, som da var vokalist i Olivas, for aller første gang. Han stod på trappa på inngangen til Eidsvollhallen, og vi vekslet noen ord, og dagen etter så kom Lasse og skulle underholde. Olivar skulle nemlig ha lørdagsjobben. Den fikk ikke Ad Astra, for da skulle kong Olav være gjest i salen. Mm. Så da fikk et større band, større navn, den jobben. Men Lasse hørte da meg i Ad Astra, og syntes vel sikkert at det var greit det han hørte da. For når det hadde gått over et halvt års tid, så var det sånn at Olivas spilte på en annen Eidsvoll-restaurant i nærheten av Vormvik, som den tiden het MacAndrews, senere Finnbeck og Fia. Og da gikk jeg dit som gjest for å høre på Olivas. Det var første gangen i livet. Jeg tror det da var i, kunne være i 82. Det var nok det. Og Lasse, han var en kar som var flink til å trekke opp folk. Det lærte jeg siden da. Hvis det var en som han kjente i salen, som var en dyktig musikant andre steder i landet liksom, rundt omkring, så fortalte han at han vedkommende var til stede i salen, og lurte på, har du lyst til å komme opp og være gjesteartist? Og når Lasse da spurte om jeg ville være gjesteartist med å spille bass på slutten av kvelden der, og komme opp på scenen med Olivas, det var så morsomt, og jeg var så stolt. Og hele gjengen som satt der, det var jo helt fullt hus, som kjente jo til meg veldig godt for at jeg da spilte i Ad Astra, og jeg var jo populær i bygda mi, selv om det ikke var noe kjent på landsbasis. Ja. Vi hadde gitt ut en par plater, og det ble jo veldig, veldig trøkt da når jeg sang og spilte et par låter. Så testet de meg ut, husker jeg, på siste låta, da pleide å slutte den tiden med Summertime og Gørsvin, og den er ganske mye akkorder, ganske vanskelig å spille, men jeg kunne, og det satt nok spor i hodedommen, så et halvt år etterpå så var bandet i full oppløsning. Det skjedde saker og ting som var noe som gjorde at de rett og slett ga seg. Kunne ikke spille sammen med den konstellasjonen som var. Og så var det vel to Olivas band en periode også, var det ikke det? Jo, det var det også. Men det var vel, ja, det var den tiden jeg holdt på det, altså. Men de ga seg ganske fort da, men det var sånn at de som jeg begynte med i 83, det var Olivas veteranene. Ja, stemmer. Det var de. Fordi det var Olivas med Arne Willi Foss, og de hadde fortsatt, og de spilte videre. Det var mange innom, og Glenn Taralsen var det en som het, som var vokalist der. Men når Lasse Johansen kom da, begynte å synge Sven Ingvars låter, og dro frem den gamle Olivas-låten igjen, og vi reiste rundt i Østerdalen og Trysil og spilte på alle lokaler som var. Det var fullt overalt. Da ga de seg ganske fort, de som var Olivas da. Så tok vi tilbake navnet og kutta ut veteranene. Det var veldig mye forvirring den tiden, vet du, for det ble jo arrangør som hadde boka det ene, og trodde at de fikk det andre, og bildene var stokket om i aviser og masse tull. Ja, det er veldig upraktisk med to like navn. Ja, det er omtrent i hvert fall. Absolutt. Men der ble det jo da bass, og det ble sang. Så jeg har liksom vært den syngende bassisten jeg i alle år. Jeg har aldri regnet meg som vokalist, selv om jeg har alltid vært en av vokalistene i bandet. I hvert fall siden Jan Williams på
på den tiden og fremover. Men jeg har vel ikke, føler ikke at jeg har den der lederviljen på scenen, sånn som Tore Halvorsen har for eksempel. Han er så veldig flink dirigent. Han er en av de beste som jeg kjenner. Leder alle? Leder alle, og han, hvis han vil ha folk til å hoppe, så hopper de. Han gir seg ikke før de hopper. Så, jeg har ikke det der helt i meg. Og, jeg synger her da, synger inn en 70-80 låter på platen med Oliver Sia, så det er en del. Ikke sant? Og så er det vel gøy? Ja, absolutt. Gøy, og veldig mange synes at stemmen min er ordentlig å høre på. Jeg får stadig hyggelige tilbakemeldinger på det. Så, det gjør jo sitt at man får fortsette, har lyst til å fortsette å synge også. Så det blir gjerne en 3-4 spor på hver plate. Men du vet, når jeg da startet i Ole Ivars i 83, så da trodde jeg at jeg hadde kommet inn i et band som alt var veldig strukturert og ordnet former. Og at det var oppgaver som hver enkelt hadde. Så han gjorde det, og han gjorde det. Så jeg hadde vært vant til å ansvar for booking i Adastra, ansvar for økonomi, veldig mye, og arrangering på alle vis, skrive stemmer, skrive av tekster på mye. Men sånn var ikke Ole Ivars. Det var egentlig, jeg synes bandet var i mine øyne stort, for det var kjent for de fleste voksne folk i Norges land. Men det lå veldig nede da i 1983. Nærmest uproft? Ja. I hvert fall sånn styringsmessig? Jeg vil jo si det. Så Ole Ødegård, gründeren, han skjønte fort min iver og spurte meg vel litt ut om hva jeg, sånn at jeg sa litt hva jeg hadde gjort. Da. Og når han skjønte at han hadde fått tak i en såpass ivrig kar som virket for han ryddig, så fikk jeg med en gang oppgavene gå og hente penger når jobben var over. Det er ikke så farlig det, men det er ofte en sånn litt kjedelig jobb å sitte. Nå er det ikke sånn lenger, men før så satt vi og telte 100 lapper, vet du, og måtte da sitte der og følge med og telle lenge to ganger. Og det gikk jo gjerne en ganske lang tid, men jeg fikk i hvert fall den oppgaven, og jeg fikk oppgaven å ta vare på penger og fordele penger til de andre. Alle regningene fikk jeg og har hatt det siden. Var det her da etablert som firma, eller hvordan er det man løste den delen der? Den tiden var det ikke noe firma. Det eneste som man hadde jo tatt patent på navnet han Ole. Så det er Ole Ivars, det var hans. Men det ble ikke noe firma før litt ut på 80-tallet. Da noen fikk oss til å starte med et AS, og det fungerte egentlig veldig dårlig, så det la vi ned etter en 2-3 år. Akkurat i det momentet hadde vi også noe som Ole gikk inn for da, fått en egen label som vi kalte for Oliv. Så vi ga ut et par plater i de to første platene jeg var med på. Den som heter Jubileum i 1984 og Skolefri i 1986. Det var da på egen label som het Oliv. Men denne perioden der solgte vi veldig lite plater. Det var ingen markedsføring, vi hadde ikke. Så en ting var å satse på egen label og gjøre det her sånn, men det ble, du må ha et distribusjonsapparat som funker. Det er veldig, veldig viktig. Men de finnes både på MC og på LP? Det gjør de, men og i dag så har de også på CD, for det har Tylden & Co gjort og gitt ut i etterkant. For det å finne dem i dag på platersapper og sånn, i hvert fall hvis du skal ha tak i LP'en da, det er umulig. Jeg vil nok tro det at det er relativt umulig. Jeg har i hvert fall ikke lykkes enda. Nei. Jeg har ikke sett etter det, men mens jeg bodde i Oslo for en del år tilbake, så gikk jeg en del på noe antikvariat og fant et eller annet sånn samlerobjekt. Men det var oftest noe Oliver som var på noen samleplater med andre danseband. Men det kan nok være riktig. Det er nok mange som begynte å samle på det vi har gjort. For det begynner å bli mye etter hvert, vet du. Ja. Så i alle slags formater. Så jeg skjønner det at det kan være enkelte som virkelig går inn for den oppgaven å få alt Oliver har gjort. Og da har de en jobb å gjøre. Absolutt, det har de da. Men det var jo Lasse Johansen, han skjønte at jeg hadde noen kvaliteter som låtskriver. Jeg hadde jo skrivet en del av låtene i Ad Astra. Og vi hadde jo kjørt av veien i 27. mai i 83. Kjørte av veien ved Noresund og smadret bussen. Og Tom Rune Finnbråten som slo trommelen, han brakk armen, så vi var helt satt ut av spill. Og vi hadde da holdt på i studio og skulle lage en ny plate. Og en av låtene vi gjorde, den het Seks mann i et danseband.
Og den kom faktisk ut på en vinylsingel. Den trommeslageren vår, han var med og miksa, så han miksa så trommene lå som solo, liksom, så sangen lå bak trommene, så det var elendig miksa, forferdelig dårlig singel. Men god nok til at Lasse Johansen syntes at dette her var en fin låt. Ja. Så det ble faktisk min desidert første, jeg må kunne kalle det hitlåt, for det, jeg hadde aldri vært på Norsktoppen med noen låt. Og nå Livars ga ut den der på første plata jeg var med på, som Lasse da sang. Så kom vi på Norsktoppen i 1985 og på førsteplass med fem mann i et dansemann. For vi var bare fem, så vi... Det var rett og slett en veldig stor seier for meg. Det vil jeg tro. Det må jo være en skikkelig god følelse. Det ga meg jo veldig inspirasjon, det at det skjedde positive ting da, med låter og jeg fortsatte jo med det hele tiden, skrive låter. På den andre plata jeg var på, så skrev jeg vel 9, det var ikke mer enn 11 låter på en plata, husker jeg, da skrev jeg 9 av dem, og så en norsk tekst og en spansk låt. Så ble det mer og mer. Ole kom jo med en del låter som han hadde, det var sånn før i tida, vet du, at de tok de fine poplåtene og lagde norske tekster til. Så jeg fikk jo en del sånne oppgaver også, men jeg skrev hele tiden mye selv. Fordi jeg syntes det var gøy, og Lasse, han var veldig pådriver til å bruke mine ting. Riktig nok så var det sånn at han var ikke så veldig glad i å spille ute. Noe som kom litt, eller kanskje litt konflikt mellom han og meg etter hvert, fordi at jeg mente at det var lurt å spille en del av det du hadde gjort på de nye platene ute. Absolutt. Men han mente at de var ikke kjent. Så da, så fort som det ble mye folk i salen, så ville han heller spille Sven Ingvars og 10.000 røde rosor. Men... Han slutta han da, brått og fort og gærlig, i 1988. Så Lasse og jeg, vi spilte sammen i 5 år i Olivars. Ja, for han slutta nærmest over natta han. Han hadde en periode som han ble kristen, veldig kristen, og kunne ikke spille mer til dans. Så det, jeg var på ferie i utlandet, jeg kjørt bil og vært borte i 3-4 uker, og så skulle vi på turné, planlagt turné, og hadde bare en dag imellom etter at jeg kom hjem. Jeg kom hjem til Råholt, der bilen min stod, jeg hadde hatt leiebil, og skulle hente min egen bil hos fatteren. Så sier han til meg at nå må du sette deg ned, William. Jeg trodde nesten at det var et dødsfall i familien, jeg vet du. Men da fortalte meg at Lasse Johansen hadde blitt religiøs. Da begynte jeg bare å le. Jeg trodde han bare tullet med meg. Jeg kjente det så godt, og jeg hadde vært så mye sammen. Det var ikke bare Ole Ivar, så vi... Holdt på med masse duo-jobber på Rørosmarten og Grunnsettmarten. Så vi hadde jo hatt veldig mye moro, og han var jo en glad gutt, og det var liksom utenkelig. Men det hadde faktisk skjedd da. Så da hadde Ole og Tore, nei Ole og Willy, de visste da at Tore Halvorsen var ledig på markedet. Han hadde sluttet i et band han var med i og skulle ikke spille noe mer til dans. Han var ferdig med dette her, nå orket han ikke mer. Så han holdt på med noe helt annet, og da hadde de tatt kontakt med han og spurt om han kunne tenke seg å vikariere de 8 dagene vi skal ha turné oppover fra. Vi skulle begynne opp i Tufsingdal i nærheten av Femund og fortsette til Trøndelag. Ja, Tore syntes det var gøy, han syntes det var en utfordring og morsomt, og hadde ikke spilt eller synget på en stund, så vi øvde ingenting. Jeg hadde mine låter, og Willy hadde en hel del sololåter på saksofoner og fløyter og ditt og datt, klarinett. Tore hadde sine, så han sang Release Me, han sang Vikingarna og masse forskjellige ting. Så vi bare stilte rett på scenen og spilte da oppe i Tufsingdal for første gang. Yes. Og det gikk kjempefint. Vi syntes det var gøy, Tore syntes det var gøy. Dagene gikk da, så kom vi til Levanger på gammel popklubben der. Og der ble det tatt opptak av hele kvelden med oss. Og da hadde vi på forhånd, vi andre 4 i bandet hadde snakket sammen, skal vi... spørre Tore om han vil bli med oss fast, eller? Det ble vi enige om. Ja, dette synes vi funket så bra at... Så da har han det på tape at jeg da stiller det spørsmålet over mikrofonen, David. Om han da nesten som vil gifte deg med meg. Og han sa ja. Stilig. Så det er morsomt da. Mm. Siden har han vært med. Og det begynner å bli en del år det også. Han startet i 1988, og... Da var jo vi 25 år som danseband året etter.
Så den første plata som han var med på, det var Jubileumssving. Og den, den sang vel vi like mye på begge to, så han hadde liksom ikke kommet sånn og tatt så stor plass som vokalist enda da som han gjør i dag. Stor plass da, i positive gåseøyne. Så det, jeg husker godt at vi hadde, hadde noe rart som skjedde med at vi skulle være med på Casino, som Hallvard Flatland da hadde kjempesuksess med. Og så hadde vi en låt som heter Helgefest, som en Tore synger, som vi hadde kommet på Hedmarkstoppen med, på førsteplass der. Så skulle vi på Casino da. Da hadde vi selvsagt veldig lyst til å framføre den, men det fikk vi ikke lov til. Fordi at Flatland, han er total avholdsmann. Åja, ja nei, da passer ikke den låta der. Ta seg en dram, det er ingen skam, ikke sant? Du, vi kunne ikke begynne å synge det på Casino. Ta seg en dram, det er ingen skam. Det, så det, nei, det fikk ikke lov. Så da ble det igjen kun et par fartlåter. Vi mente at vi burde ta noe med fart, ja. Så da, da var det jeg som sang de to fartlåtene på Casino, og Tore stod bak og spilte gitar. Det var litt spesielt. Ja. Det ville ikke skjedd i dag. Nei. Ellers så har det jo egentlig bare gått sakte, men sikkert fremover. Det må jeg vel bare si at det har ikke... Det er vel veldig fint for oss at det har gått sakte. Mm. Da har vi klart å beholde posisjonen vår, og vi har hatt jobb alle sammen. Vi har ikke vært noen sånn blaff som bare forsvinner. Sånn som det er med en hel del andre popartister. Og så har vel Ole Ivars blitt mer stabilt enn det det var med inn og ut nye medlemmer, men nå har liksom vært samme gjengen i 28 år snart. Ja da. Vi hadde jo en og annen gang en studiomusiker som vi leide inn, som spilte noen solo-gitar, for det, vi hadde ikke noen solo-gitarrist. Så nok en gang i gåsøgne så var Willy Foss vår solo-gitarrist, han spilte alle disse blåseinstrumentene som han da gjør i dag også. Så da, alltid når jeg skrev arrangement til platene våre, så var det mest med tanke på Willys instrumenter, både introer og solor og alt. Fordi at det kunne variere med mannen, men vi måtte jo ha med en gitarrist innmellom som kunne gjøre et eller annet riff, eller noe fin solo, fin intro. Så Bjørn Elvestad, som da spilte i Tori Engs, han brukte vi ganske mye, og han er sånn, han er med i bandet i dag. Så det første vi brukte han på var i 1991, og så var han med oss og spilte på Kalle med Fela i 1992, da spiller han Fele på den, og det synes jeg var veldig bra, veldig bra spilt. Og akkurat den låta ble jo, den ble jo en, nesten en sånn slags form for revolusjon i repertoaret vårt. Vi skjønner vi kanskje ikke den dag i dag hva som er så helt spesielt, men vi følte kanskje før den tiden, før 1992, da hadde vi kanskje følt at vi var mer en jukebox. Folk var vant til at det kom mye folk, de to livet spilte, men de var ikke nødvendigvis så veldig interessert at de sto foran scenen og digga. Det skulle bare være lyden? Fest, lyd, moro, og der vi var det mye folk, og det var det viktigste. Men så kom Kalle med Fela. Det var jo første låta vi ga ut på Tylden & Co. da i 1992. Og da kom plutselig gutta med hår ned på ryggen og reiste seg opp fra bak i kaféen og fram til scenen av headbanging, og det var helt kjempestemning på den låta. Og sånn er det fortsatt. Den er fremdeles en av de låtene vi må spille hver kveld, og det er alltid noen som spør etter. Det må jo være utrolig hyggelig. Ja. Jeg husker Ole sa til meg, du skriver bare en sånn sang i livet sånn. Han tok heldigvis feil, men i hvert fall den er en av de store, store som vi har. Dere gikk jo da fra egen label over til Tylden & Co. Hvordan skjedde det? Da var det innom et selskap som heter Marianne, som egentlig er svensk, som gikk over til Arcade. Og der ga vi ut en par plater. Den første gikk veldig bra, da solgte vi nesten 20 000. Det var den jubileumsving som Tore var med på, første plate han var med på. Men året etter så var det masse turbulens i selskapet, den ble avviklet, og den platen vi ga ut da, den ble bare kokte bort i det store rotet. Så den ble gitt ut. Det var faktisk den første platen som gitt ut bare på CD og kassett. Kom i 1991. Ja. Vinylen var på tur ut. Den siste vinylplaten som kom, som vi da satset på at det var vanlig i et vinylplate, det var jubileumssving da, en sånn Tore var med på, så det var også første gangen sånn det var vinyl, CD og kassett i 1989. Da føler jeg meg heldig, for jeg har vinylen stående i hylla. Har du det, ja? Mm. Ja. Ja, men det er bra.
tror ikke det er laget så mange av den. Nei, det har jeg ikke sett den ofte i hvert fall. Nei, CD-en ble plutselig veldig attraktiv da. Og det, det var noe spesielt den tiden der å holde i CD-platene. Det, det synes jeg var veldig stort da, første tiden CD-en kom. Ja, for det var jo en revolusjon. Det var det. Og det ble jo sagt at det var noe som kom til å vare evig, og senere fikk det vite at det kom ikke til å vare evig. Ja, man vet jo det i dag. Ja. Men vi hadde enda ikke så langt i min tid da. Da hadde vi kommet fram til Kalle med Fela og kommet på Tylden og Co. Som da var... Audun Tylden ble kjent med det året. Han hadde aldri hilst på før, bare hørt om henne. Og han skulle da starte det plateselskapet sitt. Som ble da hetende Tylden og Co. Han ville ikke være lenger på de multinasjonale. Han var jo på Polygram og hadde vært lenge i bransjen allerede. Han startet da på noe, ville bare satse på norskspråklig musikk. Så det var jo, vi var halvveis vi da i en produksjon oppe på Gjøvik, når da Marianne gikk over ende. Så vi hadde gjort halvparten av de låtene som kom på den første plata på Tylden og Co. Den som heter Lørdagskveld der, Kalle med Fela her. Fikk en liten tanke i hodet omkring det med Kalle med Fela. Jeg gikk på et antikvariat mens jeg bodde i Oscarsgate her i Oslo. Og så lå det et antikvariat på Bislett. Så stod jeg der og bladde i LP-plater. Så fant jeg en samleplate med mange forskjellige svenske artister. Og tittet bak på det her sånn, og der står det Kalle med Fela. Og jeg husker ikke navnet på hvem man skriver, men i hvert fall. Jeg kjøpte den plata og dro da hjem av spelten. Og det var en ganske trasig, trist tango på svensk. Men jeg bare vet at hadde jeg visst at det eksisterte en sang som het Kalle med Fela, så hadde jeg aldri kalt den sangen min for Kalle med Fela. Og det var et pussig sammentreff. Jeg flyr ikke på antikvariat og blar i plater ofte. Kanskje en gang hvert femte år. Men det liksom var sånn tillaget at jeg skulle finne den plata. Akkurat den da. Ja, det var veldig rart. Veldig lykkelig sammentreff det der med at Audun Tylden da begynte med Tylden & Co. og trengte nye artister med en gang. Og den tiden jobbet han sammen med Øystein Sunde, som da startet også egen label, Spinner. Så Øystein synes det var et veldig godt forslag å få med Olivars på laget. Det her ble stadig jobbing. Audun var veldig opptatt av at jeg skulle skrive mer låter, og han likte så godt. Han mente det var folkelig å skrive noe som handlet litt om en dram og ta seg en knert. Så jeg begynte å skrive en hel del sånne låter da, som var litt sånn fest på lokale stil og bygde miljø. Og Spellemannsblod kom jo som en del av en liten drøm jeg hadde hatt. Jeg hadde lyst til å skrive noe helhetlig som var en historie på en plate. Som bare var historier fra A til Å. Men jeg har jo aldri kunnet styrt dette her selv. Jeg har jo vært en av seks, og det har vært demokrati. Jeg har jo lagd masse låter og spilt dette inn på en demo. Og jeg har etter hvert som demoen har blitt ferdig på en 20-25 sanger til hver eneste produksjon, så har jeg sendt dette til gutta i bandet for avstemning, og vi har plukket ut låtene. Som vi da har spilt inn på plate. Spellemannsblod, den kom som en låt av en... noe som er kalt for Midtsommersvitte fra Nygaard i 1952. Da hadde de lagd 7 sanger som var ei historie fra miljøet omkring i Nord-Odalen der jeg er født. Det var på en måte en hylleste mora mi. Jeg synes det var morsomt å bruke noen figurer kjent oppi der, noen originaler. Og samtidig som jeg så for meg så bildene fra skauen der og det lille huset oppi skogen. Og liksom. Men... der var det stadig noen drammer i denne historien der. Audun jublet for det. Det var en bra kall. Gøy. Ja. Så Spellemannsblod, den ble testet på Norsktoppen og lå jo da faktisk der så lenge sånn at den gikk av med en måte forandre regelverket. Så den lå der i 77 uker. Og det var da en av de drømmene jeg hadde hatt, da, få til noe sånn helhetlig, men jeg hadde enda til gode å få til å gi ut en hel plate med bare egne ting, og så kunne det være enda kun da bare helhetlig historie. Ja. Og tida gikk, solgte brukbart med plater, men vi hadde ikke solgt gull enda, da på, dette var i 1993. 1994 hadde vi jubileum, 30-års jubileum. Vikingskip også.
på Hamar, og det var den største festen vi vel til dags dato har spilt på, tror jeg. Over 9000 personer her. Det var jo den der OL-effekten da, vet du. Ikke sant? Det var ikke så mange som hadde vært i Vikingskip enda. Nei. Og når det da kom Olivars med gjester dit, så ble det en heidundrandes fest, altså. Det var uforglemmelig. Da ga vi ut 5 gule enker som eneste låt på den plata som het Kavalkade. Så, i 1996, da, det har jo alltid vært sånn at jeg må ta tak i ting for å få bestilt studioteamet, at når vi skal starte studio, jeg måtte lage låter. Så det har vært den der hele tiden at jeg har hatt det hengende om at det skal være demokrati. Og det er bra det, men akkurat den gangen der i 1996, så da lagde jeg hele greia, 15 låter, som jeg kalte Dans på skjermetopp, som da handlet om en festplass på Dal i Eidsvoll, og musikken på scenen, det var pappaen til Wenche Myhre, Kjell, jeg turte ikke å bruke Myhre-navnet, men Kjell i Skala-trion, for Skala-trion var hans. Og alt dette handlet da om festen på Dal, den ene lørdagskvelden da i 1955, om en som skulle på fest, om det var frustrert kjærlighet, en som står i risa og fisker, og skulle vært der, men han orket ikke å gå, liksom. Og en som har vært på 70-årslag dagen før, og hadde masse rester i sekken sin, og både vinskvetter, brennvinskvetter og fenalår, og liksom, det var masse i teksten da. Så da var det ikke mer enn, for det første fikk vi vite at det var Spellemannpris i 1997 for 1996, den første Spellemannprisen for dansebanen. Dette hadde jeg vært med på å jobbe fælt for å få til, være med på å få til. Det var en lang vei å gå. En veldig lang vei å gå. Audun Tylden var en veldig pådriver og veldig god mann å få med på laget da. Han hadde vært i Spellemannkomiteen mange ganger selv og vært formann sågar. Altså, da kom jeg med den her til gutta i bussen og så spilte det for dem hele greia mi, alle 15 låtene, og det jeg er ikke noe vant til at det er noe særlig jubel når jeg kom med demoer. Det har jeg vel ikke, kanskje det ikke har vært så fint bestandig heller, men det ble ikke noe hurra her altså. Og det var, vel, så sa jeg det. Ja gutter, nå må dere stole på meg for en gang skyld. Hvis ikke vi spiller inn det her, så blir det ikke noe plate i år, og vi mister den muligheten til å være med på, muligheten til å få den første Spellemannprisen for Hansoband. Ja, tenkte de vel på dette her en stund, altså. Og så ble det til at vi begynte da. Så da, den gangen ble det ikke demokrati. Og vi spilte inn plata, og da i 1997 så var vi på krus i Karibien med SS Norway. Det hadde vært 2 år før, men det året der så, vi hadde veldig lyst til å være med, selv om det, vi visste at det var Spellemannpris, og at det var en viss mulighet til at vi kunne få den prisen. Så det foregikk samtidig da med det kruset. Ja. Så vi reiste på krus, og vi håpet. Plata var ute og kom dit ned, så var vi utenfor Puerto Rico i Karibien. Så fikk vi da beskjed av NRK at i tilfelle vi fikk den prisen, så måtte de lage en liten film med oss inne på øya der. Så vi dro inn dit, og Gunnar Hals gjorde et intervju med oss. Men da visste nok de allerede at vi kom til å få den, men vi visste det ikke. Og den som hadde gått med den prisen der i ryggsekken sin, helt fra Oslo og bært rundt omkring, det var en Bjørn Sand, Stutte. Oi! Så han hadde den da. Så fikk vi da vite da, ut på den kvelden det var Spellemannprisutdeling, at vi hadde fått den aller første prisen for dansebanen. Det var mange som sa vi låt spesielt bra ut på dekk den kvelden, og det tror jeg nok er sant. Vi var kjempehappy, altså det var så moro. Det vil jeg tro. Og for meg så var det selvsagt en enda større seier, i og med at det hadde fått gjennom det der, og at jeg ikke hadde gitt dem noen sjanse, men vi vant, ikke sant? Ikke sant? Det var greit. Litt sånn motvillig, men ok. Ja, vi spiller jo en del av de låtene ute. Og siden så har det jo blitt en del Spellemannpriser også. Dere har vel en hver? Ja. Om ikke flere? Vi har flere. Vi har totalt 8 priser, da, hvorav den ene er årets Spellemann. Så vi fikk jo den forplata i 1999, som både Englerne Fanns og Tjukk har blitt ære på. Det året fikk vi jo da både Spellemann for den, vi fikk årets Spellemann, og i tillegg så fikk vi vår aller første gullplate i CD-alderen for den plata da. Jeg husker jo at det var 18. desember 1999 på bursdagen til Bjørn Elvestad, når vi spilte på det som den gang var Rika Olerud på Hamar.
Det var også stort. Som det å få gull for noe, det er alltid gromt det. Ja, selvfølgelig. Ja. Så det er rart med det. Og det rare var at etter at den da hadde solgt det gull, og nei, så tjukt det har blitt, den begynte å bli sånn, dro seg inn i miljøer som ikke normalt hadde vært Olivars-fans. Og i det hele tatt, når du plutselig selger mye, vi solgte vel en 30.000 ganske fort, men til mer plater du selger, til flere får selvsagt høre musikken din, og så begynner de å bli interessert i det du har gjort før også. Ja, det er noe med det. Ja, så da ble det plutselig sånn at platene bakover i tid begynte også å selge til gull. Men det som har vært litt slitsomt med det har vært at det har vært sånne krav, 25.000 solgte, måtte du selge 25.000 før du fikk gull, fram til 2003. Og så ble det 20.000, og så har det blitt 15.000 da, ettersom det har blitt vanskeligere å selge CD-plater. Men vi har en par til gode, tror jeg, som vi har solgt til gull for de også. Men der har jeg vel gått litt av tellingen av hvor mange vi har, men jeg tror det er 22 plater. Så det er jo all grunn til å være både stolt og glad og takknemlig for det også. Det er jo morsomt å ha på veggen. Og så vet vi at det her, det har vi gjort selv. Tross alt er det vi som har stått på og jobbet med det for å få det til, og det er vi som har reist Skandinavia rundt og spilt for folk som da har gått til butikken og kjøpt plata. Så det har vært en veldig morsom reise. Det er jo klart at som låtskriver så er det alltid, tror jeg, i alle band, når du ikke er, du kan si Åge Aleksandersen og Terje Tysland og de som er artisten selv og har med seg band, de gjør som de vil. De gjør jo akkurat det de vil spille inn, det spiller de inn, og de får med seg gutta til å spille. Det er ikke noe mer snakk om det. Dette er jo selvsagt ikke noe, jeg vet ikke hva de snakker om internt, men selv om de kanskje kan testes ut litt og snakkes litt om det, så er det tross alt sjefen. Det er han som er soloartisten. Men i et band så er det nok i det store og det hele, i hvert fall helt til vokalisten blir så stor og viktig at han bestemmer alt. Og bandet som regel sprekker, så er det et slags form for demokrati i hvert fall. Så det har vært en ganske tung, lang vei for meg å gå, og mye slit for å få igjennom låter og alt det der. Og til å begynne med så var det jo masse kicking på en og annen akkord som skulle bort, og et og annet ord som ikke skulle være med, kanskje fra tekst, en som aldri hadde skrivet en tekst selv i sitt liv. Mye sånn kamelsvelging. Men likevel så har det jo, det har gått fremover hele tiden, og det har blitt mer og mer egne låter, og for min del så har jo det vært en stor seier hver eneste gang vi har solgt mye, og det har vært morsomt hver gang vi har oppnådd noe nytt, og det har blitt mye av det også. Men så har du jo skrivet en del låter for andre, i tillegg til Olivars. Hvor mange låter tror du at du har skrivet sånn samlet sett, eller har du full oversikt over det? Jeg har nok ikke det, men jeg vet at det er registrert en 560-70 låter på Tono, som da er spilt inn i en eller annen form da, som jeg er med på, om det kan være tekstbar i enkelte tilfeller, for det er jo registrert det jeg gjorde i gamle dager, som jeg skrev tekster for på svenske sanger, amerikanske sanger og alt sånt. Men Ole Ivars har nok spilt inn en i underkant av 300 låter av mine på plate. Og jeg har da vært med på, du må se, de har jo 13 plater før jeg startet, så da er det vel 23 studioinnspillinger. Det har vært mye jobb. Men det er like morsomt hver gang du får plata i hånda, når du har holdt på med det veldig lenge. For min del så har det jo gjerne vært en noen 3 måneders periode som jeg driver og lagd låtene, og så har spilt inn på demoer, og så begynner jeg helt på nytt med gutta igjen i studio. Lenge er det man holder på som regel da, fra man starter i studio til plata er i hånda? Nå har vi vel aldri fått jobbe ordentlig sånn kontinuerlig. Vi har avsatt 4 dager da, og så har vi spilt litt ut, og så har vi tatt 4 dager igjen, så jeg har fått litt tid innimellom til å arrangere, for jeg sitter jo og skriver i alt dette for hånd, ja. Alle blåsearrangement til Arne Willefoss, det har jeg sittet og skrivet i, jeg arrangerer i hodet, sitter og skriver da, både første stemme, andre stemme, noen ganger flere. Så jeg har vel skrivet mange 100 meter med noter til Willefoss. Og da må jeg ha litt tid imellom forskjellige ting vi holder på med i studio. Men vi gjør vel alt sammen innenfor en 2-2,5 måned.
en periode som oftest har vært på etter vinteren og våren. Men det er klart, vi ble spurt når operan ble åpnet. Det var en ære. Vi fikk med oss Bjørn Simensen fra Nordkisa. En kar som er kjent i hele Norge, selvsagt, og hele Skandinavia. Han er tidligere operasjefen. Han ville ha med oss på laget der inne, og han ville gjerne være med oss og synge «Jeg trodde englerne fanns». Det var ikke nok ikke på selve hovedscenen på kvelden, men på festen som alle statsrådene var fra inn- og utland. Så det var en stor ære å bli spurt om det. Og da var det vel stemning? Det var det stemning. Det var morsomt å se alle de kjente fjesa på dansegulvet. For det var jo bare spesielt inviterte, så, og mange kjente. Og ikke minst dette her med nasjonalteatret og det som har skjedd de siste par årene. Ja, for de har jo vært veldig flinke der. Kjempebra. Det kom en mail fra Bernard Arnø, en av skuespillerne som har vært med på den musikalen. Jeg visste jo ikke hvor stort det kom til å bli. Han skrev bare at de var ute etter i forbindelse med at de drev med musikklab oppe på Torshov-teatret. Og da hadde sett at vi var 50 år i 2014. Og da synes han det kunne være en god idé å gjøre noe med et band som hadde så mye stoff å ta av, og som holdt på så lenge. Og jeg kunne ikke si meg noe annet enn enig i det. Selvfølgelig ikke. Og da hadde jeg veldig mange Oslo-turer og mange møter med folk fra Nationaltheatret. Da. Og det var interessant, for de var sånn hadde veldig lyst til å lære og høre alt jeg fortalte om musikken min, tekstene mine, alt jeg hadde gjort for Olivas, og jeg skrev veldig mye til dem etterkant, og det har hatt masse samarbeid, som da resulterte først i Torshov-teatret, og en megasuksess. De solgte jo ut hver eneste forestilling, og måtte kjøre ny runde. Etter hvert ble det Nationaltheatret, som vi hadde aldri i mitt liv trodd at jeg skulle oppnå, og at musikken min skulle framføres på Nationaltheatret, tekst og musikk, liksom. Det er en drøm som er helt umulig å tenke, det er rett og slett når du starter med et hovedtanke om å kunne reise rundt i Norge og leve av dansemusikk. For jeg hadde jo ikke egentlig tenkt på at jeg skulle bli låtskriver heller. Jeg begynte riktig nok å skrive noen låter på handelsskolen, og kjedet omtrent vett av meg, så satt jeg bak ryggen på klassekameraten min og skrev litt tekster. Så vi øvde inn en par med Jan Williams også, da, mens jeg var en 18-19 år. Men jeg hadde ikke noen intensjoner og ambisjoner i sånn retning. Det bare kom litt og litt av seg selv. Så derfor, å komme så langt med det som det der, det er rett og slett nesten som det er en drøm som du er redd du skal våkne fra at det ikke er sant. Ja. Hva er det venner og familie, kollegaer, sier om det her? At dere er på Nationaltheatret med låtene? Jeg tror nok det at alle er veldig stolte av det. Vi har jo veldig mange, familien og mange venner og har fulgt oss i alle år og støttet opp om alt som har vært interessant og artig. Vi har hatt julebord på Hamar på det som i dag er Scandic, hva heter det? Scandic Ringsaker. Rika Ollerud, det blir aldri annet enn Ollerud for oss. Så der kom vi 150 personer hvert eneste år, som er en sånn klan som følger oss, og det er familie og venner da. De har samme rom hvert år, og det er ikke nok slutt på det, men disse folka, de har jo vært med oss på forestillinger her på Nationaltheatret, og også på, eller først på Torshov da, også på Nationaltheatret. Og vi har jo skjønt at de oppnådde akkurat det de håpet på. De ville gjerne ha, altså Nationaltheatrets ledelse ønsket å få folket som vi normalt har hatt som fans til å komme til teatret. Og så ville de at teatrets faste, de som gikk der til stadighet, kunne få lov å oppleve Olivas sin folkelige musikk da, i teatret. Dette, også på en helt annen måte. Ja, så det har jo vært veldig, veldig bra på alle vis. En veldig flink musikalsk leder, han Simon Revolt, og arrangert dette flott. Og gode musikere, fantastiske på alle vis, både skuespilleren og... Så vi har vært på premierene på tre runder nå, da. Både på Torshov og Nasjonal, og det har jo gått så det har sust. Og vi har til og med spilt på Nationaltheatret på premieren to ganger. Og det er ganske utenkelig for en del år tilbake at man skulle stå
å spille opp i disse her fornemme salene der, med vår musikk der, til konsert, stappa fullt hus, akkurat som på en rockekonsert. Det har vært ordentlig moro, så jeg vet ikke hvor det skal ende. Det eneste vi ikke har, vi har spilt for kongen, men vi har aldri spilt på slottet. Da er det en vei å gå. Det er en vei å gå. Ja. Men nå har jo Olivars holdt på, dere hadde 50-årsjubileum for 2 år siden, så han holdt på i 52 år. Jeg har det. Samlet sett. Hva tenker du om veien videre? Nei, det, altså, ja, det er jo noen som har fått med seg at det, avisen har skrivet at jeg ikke vil skrive mer for Olivars. Og det er ikke helt sant. Jeg har ikke sagt det. Jeg har jo skrivet musikk etter det også. Ja. Jeg har bare sagt at jeg har kanskje ikke noe sånn, jeg trenger en gullerot, litt stor gullerot for at det skal gidde å gå på, for det har blitt så helt annerledes enn før. Det er ikke, vi solgte til gull før plata kom ut i mange år. Og sånn som den siste plata vår, den har vel ikke solgt mer enn 10.000 eksemplarer. Og det, for oss er det veldig lite da, i forhold til alt vi, men det er jo, streamingen har kommet som et pluss, som man faktisk tjener vel en del på det, men det bør jo gå ihop dette her, og at du skal i hvert fall i det minste få dekket alle utgiftene dine når du skal jobbe mange mann i... Ikke skal være minus i andre enden. Ja. Så, men jeg synes jo, jeg har jo sett at streaming var jo helt forferdelig dårlig til å begynne med, men det begynner å bli noe bedre da. Fordi at våre folk har lært seg til å, de som er litt mer godt voksne, lært seg til å bruke tjenesten og mulighetene. Men det kan hende kommer en plate til. Det er stor mulighet til det, altså. Men så er det vel ikke mer enn kanskje et år eller halvannet siden vi fikk en plate forrige gang, så det er jo ikke så lenge siden heller. Neida. Så vi gjorde jo en låt i vår, når vi fikk en forespørsel fra russen på Nordstrand, og det synes jeg var en utfordring som var artig å ta, liksom, at jeg hadde fått en Jeg hadde fått forespørselen flere ganger fra russ i Oslo-området. Mange år har vi blitt spurt både fra Bærum og Oslo. Merker nok akkurat Bærum og Oslo. Men vi har aldri hatt tid, for da driver vi midt i våre egne produksjoner. Mm. Men nå hadde vi jo ikke det nå i år. Så da sa jeg ja, og gutta ble med på det. Og det var jo ordentlig moro. Det hadde vært gøy en periode, både med det ene og det andre. Det tok jo helt av. Ja, det gjorde jo det. Ja, det gjorde det. Så det blir jo en sånn liten hit i russemiljø, og smørebussen, den ble populær. Så det var enda en liten ny nisje som vi aldri har vært borti. Så det var gøy. Men for å prøve å knuse noen myter, altså, holdt på å si en sånn gjennomsnittlig Olivars publikummer. Hvordan ser den ut? Er det ung? Ja, det gammel? Det er litt vanskelig å besvare det spørsmålet, for vi har jo, nå sa du jo gjennomsnittlig, men vi har jo fans fra 3 år og til 100, så hvis vi skal ta et snitt, så 45? Ja, jeg tror nok det kan være det. Men vi ser ut på konsertene våre, som vi nå har kjørt ganske mye av i fjor, eller vi begynte jo 2014, så vi kjørte en jubileumskonsert med konferansier og sydde sammen en del av låtene fra epokene. Det har jo vært mye voksne folk, og det er jo faktisk sånn i dag også at det kommer ganske mye eldre som forteller at de har likt musikken vår i alle år, men de har aldri ville gått ut på dans. Så mange kommer og sier at vi har hørt dere for første gang i dag, og da har vi holdt på i over 50 år. Da har du finnet en annen nisje og en annen måte å møte publikum på, da. Ja, det er veldig stor forskjell, da. Det er klart at det å sitte i en sånn sal og se og vær forventningsfull. Da har folk 2 øyer og 2 ører som helt våkne mot det som skal skje på scenen. Hvert eneste ord vi sier det hører om, og alle toner, liksom, de tar det til seg på en helt annen måte enn i en festsammenheng. Mm. For når vi spiller til dans på fest, så der er det larm og leven og skåling og skråling og hyling. Og, en slåsskamp-histo her. Og heldigvis sjelden nå i dag. Ok, ja. Før, har blitt mindre av det. Heldigvis. Men det er veldig mye mer moro, synes jeg, da, å spille på konsert. Fordi at du har den responsen som du har, så spontan respons på det som er gøy. Og hvis det er en låt de liker veldig godt, du har helt annen måte å føle det på fra scenen som musiker.
For det sier seg selv at når det da er massevis av mennesker som bråker og har det gøy, så blir det veldig mye larm. Det gjør det. Ja, vi kjenner jo det mange ganger, at det kommer tilbake og inn i mikrofonen, så blir mye lyd i øra fra publikum. Og det er jo et luksusproblem, det skal helst være fulle hus. Men det blir veldig annerledes i en konsertsal. Da er det stille, helt stille, og folk reagerer bare på det de liker og klapper og synger med når vi ber dem synge. Så det har gitt mer smak, så vi kommer nok til å gjøre mer av det, mens vi da siler ut kanskje de dansearrangementene vi har mest lyst til å ta. Men tida fremover, det tror jeg nok det mest avhenger av helse. For det er jo en ganske gammel gjeng. Jeg vil reklamere for at vi er Norges eldste boyband. Ja. Så jeg vet ikke, vi får ta et år om gangen i hvert fall, men vi har ikke ingen dato som vi har bestemt at vi skal slutte. Og det er masse delte meninger om akkurat det der. Jeg håper noe personlig i det, at den dagen vi bestemmer oss for å slutte, så slutter Olivas, så det ikke blir noen sånn videreføring som det har blitt med en del andre band. Etterpålag. Ja, nei, jeg synes ikke det er noe særlig ordentlig. Jeg sier tusen takk for praten, William. Det er alltid like hyggelig, og tusen takk for at du hadde mulighet til å stikke innom. Ja, men det var absolutt hyggelig å ta seg en tur til Oslo og besøke deg igjen. Det har alltid vært hyggelig det. Det var min prat med William Kristoffersen, og med det så er Bak scenen ferdig for denne gang. Jeg heter Trond Harald Hansen, er tilbake igjen om en uke. Da kommer Helbelis på besøk. Vi var på Kina-restauranten i Åla, og der var det jo så smekkfylt inn at de her kineserne, de måtte gå ut, og så serverte de ølen inn gjennom vinduet. Du har hørt en podcast fra Radio Metro. Finn mer innhold på radiometro.no.